skjedd noe med meg etter at vi kom hit til Edda. Åstein! Hun var den eneste venn jeg hadde. Heltens reise har begynt. Føler som at jeg har blitt en annen. Alt det her vokser i meg. Jeg blir sterkere hele tiden. Han har ved å bli usårbar. Jeg så meg selv i speil i går. Jeg så ikke ut til meg selv. Jeg så ut som... Thor! Jeg slåss mot monsteret. Jeg har blitt en gud. Og jetter finnes. Det er ikke rart folk tror jeg er gal. Jeg er helt fucka alle sammen. Har du blitt syk? Faen, du har fått konstatert pendler. Kampen har sin pris. Folk dør i krig. Du har fjernet Vidar. Vamiran. Saksa. Fjord. Og Laurits. Ingen rører han. Du er en forræder. Det er ikke de skyld, men det er det du er. Jeg har sverget på å hevne Vidars død, Saksa. Det er min plikt. Når jeg ser på meg nå, så klarer jeg ikke å la være å tenke hva vi kunne utrettet sammen. Nei, hvis dere dreper meg, får dere aldri tak i Magne. Jeg har det eneste som kan drepe ham. Hjelp Magne. Mikke! Jeg vet at du har kjempet lenge alene, men du er ikke alene lenger. Skulle lage et våpen som kan drepe jenter. Det er den jeg er.